Klockan är 9 den 15 maj. Vi börjar göra oss redo för att klättra mot toppen. Vi ska börja klättra klockan 10. Förhoppningsvis toppar vi ur klockan 7-8 imorgon bitti. Och sen åker vi skidor ner för nordsidan av Mount Everest. Först i världen. Hej, jag är Thomas Olsson. Jag är på toppen av Mount Everest tillsammans med Tormod Granheim. Jag återkommer med rapport senare. Ha det bra, hej. Vi var bare kommet halvveis. Vi var ikke kommet til mål. Vi var kommet til start, egentlig. Det er klart at selv om man har nådd et mål og som man har jobbet hardt for, og som har vært krevende, og som man da har fått til, så spiller det jo ingen rolle når man har mistet sin beste venn på veien. Det mister betydningen sin når man har mistet sin beste venn på veien. Det var jo sånn at da jeg lærte å gå, da fikk jeg de første skia mine. Og da jeg lærte å snakke, så grein jeg meg til at jeg måtte ha alpinski i stedet for langrenn. Så jeg var jo litt bedre enn de andre, mange av de andre, ikke alle de andre. Men da jeg kom ned til Chamonix, 25 år gammel cirka, da skjønte jeg at jeg var veldig langt fra god på ski. Det å reise til Alpene og gjøre en sesong på ski, det er ikke noe, hva skal man si, det er ikke så unikt da. Det at jeg gjorde det igjen år etter, og så etter hvert lærte meg å kjøre på ski og ble fengslet av ideen om å kjøre de bratteste fjellsidene og så de høyeste fjellene, det var jo da at jeg begynte å skille meg litt ut fra de andre, kan man si. Jeg var jo veldig sånn fascinert av å være ung, av denne ideen med de som hadde som jobb å være eventyrer, ikke sant? Og jeg hadde jo en streng mamma som ga uttrykk for at du må ikke tro du har sjanse til å nå dit, på noen områder egentlig. Så jeg hadde ikke sånn en enorm selvtillit da jeg var ung. Det er jo sånn at hvis du vil kjøre på de bratteste og største fjellsidene, så går det ingen heis dit. Så da må man ta beina fatt. Man må lære seg å klatre for å beherske miljøet. Så jeg har gått ganske langt for å få til noen få fine svinger på ski.
Nei, Thomas var en av de første menneskene jeg traff da jeg reiste ned til Alpene i vinteren 99. Vi ble en del av det samme miljøet da, som var en løst sammensatt gruppe mennesker som varierte liksom mellom 5 og 25 mennesker da, som hadde noe med hverandre å gjøre. Og gradvis så kjørte vi på ski på den samme måten da, i de samme miljøene, og alltid forsøkte å kjøre litt brattere fra litt større fjell. Og da ble det på en måte en sånn avskalling av de andre da, sånn at det var bare Thomas og meg igjen som var interessert i den typen skikjøring. Det handler jo om å ta inn signaler om fare uten å bli redd. Altså du må forholde deg til det du opplever, men ikke la det gå inn på deg. Og ja, det har egentlig ikke noe med ferdighet å gjøre, men det er en mental ting. Og Thomas og jeg var liksom villige til å gå inn i det landskapet. Jeg tror det som bandt Thomas og meg sammen var at vi hadde en veldig sånn felles forståelse av at vi ikke ønsket å ta for høy risiko, samtidig som vi ønsket å gjøre krevende ting da, i potensielt farlige miljøer. Det er klart, når det er så mye på tur sammen, så snakker du om alt som du prater med gutta om. Altså, vi kjenner hverandre på et veldig sånn, på mange plan. Aconcagua, det er 6.962 meter høyt. Det ligger på grensen til Chile i Argentina. Og det er det høyeste fjellet i Sydamerika. Vi kom til toppen etter en god stund, 20 dager cirka. Og kjørte da ned igjen på ski. Og alt gikk veldig fint. Og da vi hadde gjort det, så tenkte vi at vi kan kjøre bratt på ski. Vi kan klatre høye fjell. Hva med å klatre og kjøre på ski fra det høyeste av dem alle? Everest. Etter at vi hadde vært på Aconcagua og bestemt oss for å forsøke oss på Everest, så kjente vi at vi måtte gå gjennom en progresjon og gjøre oss mer kjent med hva høydeklatring innebar. Og vi reiste derfor til 2 fjell i Kina, i nærheten av Koto, som heter Mustagata og Kuksai Peak, 7.500–7.200 meter høye. Og så reiste vi til Choyo, 8.201 meter høyt, like nærheten av Everest. Det endte opp med at både Thomas og jeg klatret solo, uten oksygen, uten skjerpar.
Disse opplevelsene her ga oss en veldig sånn erfaring med det å bevege seg etter ekstrem fysisk aktivitet i tynn luft. Hvis jeg kunne gjøre det, så kunne også Thomas gjøre det, eller omvendt. Vi pusher hverandre litt, men vi gir oss hvis vi pusher hverandre ikke hardt. Da. Det vil aldri være sånn at den ene kunne gjort noe som den andre ikke kunne gjort. Og det synes jeg var en viktig forutsetning for å dra på tur sammen, altså at vi var i balanse. Dags att växla pengar. Det blir amerikanska dollar till nepalesiska rupees. Jag vill upp några pengar. Bra grejer. Ja, installera lite program sista minuten. Nu ska vi till Arun Expeditions kontor och så ska vi träffa våran filmare som är en lokal talang här som heter Tsering Sherpa. Det är lite som att köpa grisen i säcken för vi har aldrig träffat den här killen och faktiskt aldrig pratat med honom heller utan bara haft mailkontakt. Så det blir en spännande att se den fjärde killen i expeditionen ser ut egentligen. Namaste. I'm Tsering. I'm Turmut. Pleased to meet you. Thomas. I'm Tsering. Sherpane jo en etnisk gruppe som har spesielt gode betingelser for å operere i høyden. Men så har det blitt nærmest en sånn stillingsbetegnelse, ikke sant? For folk som hjelper til å avvikle Himalaya-ekspedisjoner, særlig på Everest. Og de har 50% mer røde blodlegemer enn det vi har, som gjør at de akklimatiserer seg veldig godt til tynn luft. Ja, det var det første møtet med gutta. Vi reiste fra Chamonix den 29. mars og kom frem til Kathmandu den 30. mars. Fikset et par praktiske ting der, var der i 3 dager. Før vi da kjørte bil opp til grensen til Tibet og sov i en sånn grenseby som heter Svangmu, som ligger da på omkring 1700 meter. Nu är vi på väg från Svangmu till Nya Lam. Vi befinner oss på ungefär 2500 meters höjd. Vi är alltså i Tibet och i eftermiddag ska vi komma upp till 3700 meters höjd. Ganska kyligt här, en kall vind som blåser in på oss. Nu var vi framme i Nya Lam på ungefär 3700 meters höjd. Ska vi stanna här 2 dagar ungefär och vänja oss vid höjden, hänga lite, gå upp lite på topparna och pilla det sista med utrustningen. Men allt känns bra tycker jag. Vi var veldig forsiktige med hva vi spiste da vi var i disse områdene. Fordi at vi er redde for basiller, og det er kroppen sin evne til å møte basiller, altså immunforsvaret, det styrkes ikke akkurat av den tynne luften. Man er et lett bytte for basiller i dette miljøet. Så vi oppførte oss litt sånn som OL-landslaget i langrenn, når vi var veldig tilbakeholdende og ikke spiste den maten og ikke ta gaflene nedi der og ja, veldig sånn pertentlige i forhold til smitte.
Nu ska vi göra en liten stilstudie av olika snöförhållanden på Everest. Först en bild där det är ganska lite snö och sen en bild där det är väldigt mycket snö. Kolla här. Vi hoppas ju självklart att det ska se ut som bild nummer 2 när vi kommer till Everest. Då ökar våra chanser att kunna åka skidor ner för nordsidan markant. Ja, det er deilig å endelig se berget på nært hold. Vi har jo aldri vært så nære, nå er vi vel fremme i basecamp om et par minutter. Vi har kjørt en biltur som har hatt en gjennomsnittsfart på 15 km per time i 5 timer. På nordsiden av Everest så er det sånn at du kan kjøre bil like inn til basecamp. Basecampen ligger på en stor slette av stein. Og der setter alle gruppene opp sine telt. Og noen har liksom militær presisjon, en viss avstand mellom hvert telt, og det er som en sånn liten by. Mens andre har en sånn sigøynerleir hvor tingene står hulter i bulter. Og der mingler man litt med de andre klatrerne. Og det er den viktigste basen på fjellet. Det er like, altså de klatrerne som kommer til Everest, det er like forskjellige som folk flest. Noen er veldig ensporet på å nå sine mål. Andre kommer dit som altså de kan like gjerne reise på en annen ferie, og så ser de hva som skjer, ikke sant? Noen har forberedt seg i alle år, andre kommer uforberedt. Mens andre har liksom, de er 60 år gamle, de har klatret hele livet, de har hatt en drøm om å klatre Everest, og nå endelig har de råd, og så gjør de et forsøk. Nej, det känns bra. Vi är i basläget på 5300 meters höjd. Det är bara andra dagen här och ändå så känner man sig relativt stark ändå. Man är inte i någon sån superform. Jag blir andfådd bara av att prata in det här meddelandet. Men ingen huvudvärk och inga sådana problem, så att, jag tycker det känns bra. Ja. Hey! Viking power! Det å komme til Everest med et par ski i bagasjen, som du da pakker ut og eksponerer tidlig i sesongen, det vekker jo en viss oppmerksomhet og er langt fra noen selvfølge. Så det var noe som folk best merker. I think you're crazy. I think you can manage, you will manage. I think it will be very fun. And we will be very jealous of you because the descent part is the most difficult part and you will be descending just like this. So be careful of our bad evil eyes while you're descending besides us. Himalaya-klatring er en tålmodighetsprøve. Du må bruke tid til å akklimatisere deg, til å vente på været. Og det er bare å lære seg å leve med. Jeg synes at jeg er ikke så veldig tålmodig av meg. Så det med tålmodigheten har vært den største prøvelsen egentlig i møte med Himalaya. Jeg brukte mye tid til å gå på turer i nærområdet. Buldret litt på steiner og kjørte litt på ski i de lokale snøbakkene som var like i nærheten. Ja, vi hadde gjort en hel del vurderinger og kommet frem til egentlig ganske nøyaktig hvor vi ønsket å bevege oss opp og ned. Men vi hadde samtidig en løpende vurdering av hva som var den gunstigste veien å ta seg ned.
Og det viste seg at den planen vi gikk for da, den var veldig lik den planen vi hadde før vi kom til fjellet. Vi hadde jo studert veldig mye fotografier av fjellsiden før vi kom dit, i jakten på den optimale linjen. Og etter at det hadde gått 14 dager omtrent, så gikk vi en tur inn til bunnen av nordsiden for å ta den i nærmere øyensyn, og det var en veldig sånn sentral speidertur for å planlegge selve toppstøtet. Og det som uvirkelig hvordan fjellet reiser seg over deg. Jeg har aldri stått under en fjellside som har vært så høy. Det nesten 3000 høydemeter fra det punktet vi står opp til toppen. Så det en veldig stor fjellside. Ja, der skulle vi ned på Skei. Ja, man blir fylt av respekt når man står på et sånt sted. For man skjønner jo at den oppgaven jo høyst reell, og den veldig krevende. Og hvem jeg til å gi meg kast med det? Man stiller seg sånne spørsmål. Men så vet man jo også at man har jobbet veldig hardt og målbevisst for å komme i en posisjon til å være den som kan gjøre det. Så man har en liten sånn motsetning i seg. Det veldig vanlig at klatrere tar til seg noe av den buddhistiske tenkningen når de så nakne som man blir på et høyt fjell. Man samles da rundt et steinalter, en stupa, og brenner røkelse og sier frem buddhistiske bønner, mens man binder bønneflagget rundt seg som kan flagre i vinden, og hver gang vinden får flagget til å blafre, så slippes den bønnen løs og stiger til himmelen, og da slipper man å sitte på kne og be dagen lang. Det veldig praktisk. Og så kaster man hellig ris på stupa og får en skvett whisky rett i hånden som man drikker, og da man blitt ren som en blomst. Fjellet vil ikke oppleve at det kommer en skitten klatrer på besøk, men det vil oppleves som at det kommer en ren blomst på besøk, og da vil alt gå bra. Det tanken. Det å bli godt akklimatisert, det føles litt som å bli i bedre form. Altså, du kan gjøre oppgaver uten å bli forferdelig andpusten, uten å få fysisk ubehag. Og vi brukte jo en ganske lang periode i Basecamp for å akklimatisere oss. Det som det ideelle å sove lavt, jobbe høyt. Så du sover der nede, går på turer, går tilbake og sover lavt. På den måten så får du en mye mer gradvis tilvenning til dyneluften. Det ikke så godt å si hvor mange dager man har sjansen til å nå toppen. Men det jo et forferdelig uvær på toppen til daglig. Everest jo like høyt som et vanlig rutefly opererer på. Og så enkelte ganger når det sånne sesongsvingninger, hvor monsunen kommer inn, så flyttes jetvindene unna, og det blir vindstille, og det blir et vindu hvor man har sjansen til å nå til toppen. Det jo fra midten av mai til slutten av mai at det normalt at man har sjansen til å nå toppen.
Advanced Base Camp det jo en veldig viktig plattform for å støte videre opp mot toppen av fjellet. Og det sånn at den ligger så høyt, og det jo det som på en måte foten av fjellet, på 6400 meter. Sånn at det å være der oppe over lang tid, det jo ikke bra for kroppen. Og derfor har man en basecamp som litt lavere ned. Og så må du være der en tid og vende deg til den høyden før du kan komme inn til Advanced Basecamp og fungere der. I natt var det en ganska human natt ändå. Det blev inte mindre än 19,2 minusgrader. Det har väl varit en minus 25 en del nätter. Så att på nätterna då kryper jag ner i min stora dundress. Och sen ner i min dunsolsäck. Och sen skickar jag ner ett par flaskor med varmvatten i sovsäcken. För att hålla värmen. Vi forsøkte å bruke skiene så mye som mulig. Vi hadde omtrent 10 dager på ski I løpet av hele ekspedisjonen. Nordskaret ligger på 7070 meter, og det et nøkkelpunkt på ruta videre mot toppen. På den første turen til Nordskaret så hadde vi skiene på sekken, og målet var å kjøre ned igjen på ski på slutten av dagen. Nordskaret for første gang. Magen har vært ganske kranglete de siste 2-3 dagene, men likevel så har det gått veldig bra å gå oppover her. Jeg brukte 3,5 timer fra ABC opp til Nordskaret, som ganske bra. Men nå skal vi ned igjen og filme nedkjøringen fra hjelmen. Hjelm? Jeg har ikke hjelm, jeg har bare goggles, men fra gogglesene da. Det som har blitt utviklingen I Himalaya-klatringen at det mye bruk av faste tau som festes på fjellet, og som blir en sikkerhetsline som man kan klippe seg inn på. Hver enkelt klatrer festet I tauet, og klatrer uavhengig av alle de andre klatrerne. Det faste tauet festet med korte mellomrom til fjellet, mellom 20 og 50 meter lange intervaller som regel. Så det nesten permanent tau som koblet sammen fra foten av fjellet og hele veien til toppen. Vi fikk jo veldig sånn oppmerksomhet fra de andre klatrerne når de så at de kan bruke ski I det terrenget de helst skulle være festet I tau. Etter hvert som akklimatiseringsfasen I Advanced Base Camp nærmet seg slutten, så gikk vi en siste tur opp til Nordskaret, og så vi en natt I Nordskaret før vi tok på skia og kjørte da inn I den nederste delen av nordsiden. Nordsiden jo ca. 3000 meter høy, og vi kjørte den nederste tredjedelen omkring 1000 høydemeter. Bra. Ikke så bratt, men litt stødende. I starten så det sånn 40 graders terreng omtrent. Veldig sånn dominert av is med litt snø klistret på.
Og så etter hvert kom vi ned i en gryte hvor det var et kaos av en bre som vi måtte finne veien gjennom. For det jo et helvete der nede, inn mot fjellet der. Kan det være bedre for å se der, i forhold til Lexington? Vi var der en drøy uke, på 6-4 eller høyere. Og det føltes veldig bra, fordi at det jeg mener at kroppen har veldig begrenset evne til å akklimatisere seg opp til såpass høye høyder. Og derfor er det ikke noe vits i å henge rundt der i så veldig lang tid. Noe tid trenger man, men begrense den tiden bra. Hva gjør du, Thomas? Hämtar andan. Hvor du? Rakt under Eversbro nordsida. Det vi ønsket, det var å reise fra basecamp ned så langt vi kunne. Det beste stedet å oppleve et land fra, det jo planen på en pick-up. Dette så nære vi kommer. Men vi kunne reise ned omtrent 1000 høydemeter, og det gjorde vi, og inn i en by som het Segar. Og det var da flere formål med den turen. Det var å hvile, som var det primære. Og så var det å få gjort noe med skjegget, som var det sekundære. Så var det litt sånn miljøforandring og sånn da. Ja, det her kjennes bra. Are you from? So, this. Okay? Ok, Okay, det her blir spennende. Men etter at vi hadde vært der i rundt 24 timer, så hadde vi da fått utviklet en forferdelig mageskjev. Og brukte resten av tiden nærmest mulig toalett på hotellet. Og reiste opp igjen til basecamp, fortsatt med alvorlige mageproblemer. Jeg har spydd og dritet siden jeg kom hit, så jeg føler meg helt som en skygge av meg selv. Jeg bare så vidt jeg klarer å stå på egne ben. Jeg gleder meg ikke til å forlate det hotellet her, for det ingen gode følelser her. Etter at vi hadde vært i basecamp et par dager, så gikk Thomas og Fredrik opp til Advanced Basecamp. Og jeg kom noen dager senere opp til Advanced Basecamp. Da jeg kom opp til ABC, så var Fredrik og Tsering der. Og så snakket jeg på radioen med Thomas, som var sammen med Lamba i Nordskaret. Og vi ble enige om å møtes den neste dagen på 7900 meters høyde. Planen var da at Tsering og jeg skulle gå fra ABC på 6400 meter til 7-9. Så skulle vi ha en liten rast der oppe, før vi skulle fortsette videre mot toppen. Planen var at vi ikke skulle sove på veien. We are 7,900 meters. We are going to get in a summit in the morning. We are going to walk all night, not rock climbing. Klockan 9 den 15 maj. Vi börjar göra oss redo för att klättra mot toppen. Vi ska börja klättra klockan 10. Förhoppningsvis toppar vi ur klockan 7-8 imorgon bitti. Och sen åker vi skidor ner för nordsidan av Mount Everest. Först i världen. Da vi gikk fra 7900 meter, så var sola akkurat gått ned, og natten i gang. Samtidig som vi gjorde oss klar, så merket vi at det begynte å blåse opp, og etter hvert som vi bare hadde gått noen få meter utenfor det stedet hvor teltene sto, så blåste egentlig en forrykende snøstorm. Det området her på fjellet, det kalles jo dødssonen. Det litt uklart hvor den starter, men så høyt oppe så det ingen tvil om at man i en zone hvor mennesker ikke kan klare seg over lengre tid. Før dagen kom i gang, så passerte vi da lik av en klatrer som hadde ligget der bare en halv dag.
Vi så 3 omkomne på veien oppover, og det er jo et forferdelig syn, og det skaper en kjempe ettertanke. Det skyller liksom en bølge av respekt og ettertanke da, over deg, og du tenker liksom at det er viktig å ta vare på seg selv her oppe. Når du beveger deg på høyder over 8000 meter, da er det så slitsomt å bevege seg at tankene dine er veldig fokusert på det du driver med. Det er bare å finne motivasjon til å ta ett skritt videre hele tiden. Jeg vil nok anslå at vi hadde drøyt 10 kilo med oss. Vi hadde skia som veide 3 kilo. Så hadde vi 3 liter vann, da blir det 6. Så hadde vi en flaske oksygen hver. Og så hadde vi deponert noe oksygen på 8300, så vi skulle ta med enda en flaske. Døden er ganske merkelig, da, fordi at jeg ville ikke hatt noe problem med å dø selv. Men det at Thomas forsvant, det har jeg opplevd som et enormt savn. Det har jo skjøvet hele livet mitt ut i en ny fase, en form for ubalanse som jeg fortsatt sliter med å rette opp i. Kjenner det er ganske tynn luft der oppe, blir litt kortpustet. Det neste som skjer er det second step, som er regnet som krukset på ruta, altså det aller vanskeligste punktet. Jeg følte vel ganske sterkt da jeg sto på toppen av, nesten da jeg sto ved bunnen av the second step. Og Tsering som hadde vært her tidligere sa at nå herfra er det 2 timer igjen til toppen. Og så tenkte jeg at nå er det bare det second step som er det vanskelige, og så er det lett herfra. Da kjente jeg at toppen er innenfor rekkevidde. Vi kommer til å få det til, og vi kommer til å få det til i dag. Det var jo en veldig fin dag, og den var ventet gjennom værmeldingen, sånn at det var naturlig at mange andre klatrere ville prøve seg på toppen den samme dagen. Det hadde kanskje vært finere å vært alene på toppen. Det er i hvert fall en veldig sånn norsk tenkning. Jeg tenkte ikke så mye på det, for vi var jo på vei ned en helt annen vei enn de andre, og ville få oppleve vår ensomhet, så det tenkte ikke noe på det. Hej, jag är Thomas Olsson. Jag är på toppen av Mount Everest tillsammans med Tormod Granheim. Förhoppningsvis har vi tillräckligt med krafter för att göra ett försök och åka skidor inför nordsidan av Mount Everest. Det ska finnas en potentiell chans att vi ska kunna klara av det. Jag återkommer med en rapport senare. Ha det bra, hej! Vi var bare kommet halvveis. Vi var ikke kommet til mål. Vi var kommet til start, egentlig.
Toppen var ekstremt luftig. Den var jo like lite som et lite kjøkkenbord. Men det var et veldig skarpt møne den dagen vi var der. Og jeg synes det var litt sånn verdig at verdens høyeste fjell såpass spist, og at toppen såpass liten. Planen var å følge den samme klatreruta som vi hadde fulgt oppover, de første 150 høydemeterne fra toppen. Deretter så ville vi svinge hardt venstre ut på et hyllesystem som vi kalte balkongen. Ved enden av balkongen, der ville vi finne inngang til kolaren, som ville lede mer enn 1000 høydemeter ned til midten av fjellsida. Midt i fjellsiden så ville vi få to valg. Enten kunne vi sette en liten høyresving og fortsette nedover i falllinjen, eller vi kunne traversere ut mot høyre, tilbake til Nordryggen, som vi hadde fulgt på vei oppover. Da jeg tok det første stavtaket og slapp meg ned fra toppen, så hadde jeg lyst til å ta en sving i nærheten av toppen. Jeg tenkte at den sjansen her får jeg mest sannsynlig aldri igjen. Og det jo sånn at du litt rusten i den første svingen, men så kommer du tilbake, så skiteknikken kommer tilbake, og så har man kontroll. Vi hadde et klart bilde av hvordan vi skulle gjøre det, og jeg kjørte foran, ned til toppen av pyramiden, og et par minutter senere så kjørte Thomas. Da vi kom til toppen av pyramiden, og så kjørte Thomas noen meter foran meg, og der var det klinkis. Helt skøytebane. Skal vi fire oss over det, kan vi kjøre på det. Da kom vi frem til at det her ikke verdt det. Vi tar av oss skiene, og vi går rundt inn på fjellet. Og så bar vi skia ned ca. 30 høydemeter før vi tok på skien igjen og kjørte da inn i toppen av pyramiden og fulgte den ned til på høyde med The Third Step, ca. 8700 meter. Thomas ville ta seg en pause, drikke litt og spise en Quick Lunch, mens jeg fortsatte å kjøre nedover da. Han ville jo lett ta meg igjen da. Så det var ikke noe ekstraordinært over det valget. Men det var ganske hard snø og ganske krevende, og jeg hadde da en opplevelse av en sterk sånn respekt for fjellet, og jeg tenkte at dette et krevende prosjekt. Men samtidig så det var jo virkelig fint også, så da kjente jeg liksom hvordan drømmen var i ferd med å realiseres. Etter at jeg hadde kommet inn på balkongen, her det enormt langt ned og fantastisk vakkert, og man har en sånn sterk og god følelse av ensomhet. Jeg ser jo at jeg har kjørt inn i en slags blindvei og lurer på hva jeg har gjort feil, og jeg kaller opp Fredrik på radioen. Har jeg kjørt meg litt grann fast, eller? Du skal ett opp! Som gir meg litt instruksjoner, og så klatrer jeg da opp med skia på over en veldig sånn bratt steinrøys som skiller de bratte snølene fra hverandre. Det Tormod på Everest nordside, nærmere bestemt i The Great Couloir. Vi har vært på toppen, Thomas og jeg, for et par timer siden. Vi fryktelig slitne, og vi inne i det mest krevende skikjøringen vi har opplevd i livet nå. Vi koser oss big time. Jeg kom til et punkt hvor det var en sånn isbånd på tvers av snøen, som jeg slapp meg rolig over og kom inn på snø under. Og så jeg hvordan det raste snø ned fra balkongen, og jeg skjønte at Thomas var på vei til å ta meg igjen. Men jeg ser da på skia hans, og så ser jeg at baktuppen av skia stikker ut av snøen i en unaturlig vinkel, og sier at Thomas, du har knekt skia. Han reagerte litt sånn konstaterende, med vantro vil jeg si, men likevel jeg vil ikke si at han ble vippet av pinnen, det var ingen panikk som jeg kunne se. Nei, det som var liksom essensen av situasjonen var at rammene våre var
helt endret, og det ble også en slags ubalanse hvor Thomas opplagt var mer sårbar, fordi verktøyet hans var skadet. Og så kjørte vi da noen meter videre, og kom ned til dette klippebåndet hvor vi regnet med å måtte fire oss over i tau. Men vi fant et punkt hvor en del snø hadde rast ned og hoppet over en liten sånn vertikal del av fjellet og landet på snøen, sånn at den snøen under der var blitt herdet og hardere da enn snøen omkring oss. Og der lagde vi et feste bestående av 3 punkter, 2 snøbolter og en isøks. Alt sammen perfekt utlignet med slyngebånd. Thomas testet med kroppsvekten sin feste, og det så bra ut. Men vi hadde allerede her en sterk følelse av at det var langt fra et sterkt feste. Men vi fant ikke noe bedre. Thomas firte seg ned noen meter, fortsatt på bratt snø. Her var det antagelig rundt 50 grader bratt, 45 kanskje. Plutselig så opplevde jeg en bevegelse rett bak meg, og det var tauet og rappellfestet og alt sammen som bare forsvant ut for fjellveggen. Jeg hørte ingenting, det var helt stille. Men jeg tenkte at jeg var nødt for å skynde meg ned og se om jeg kunne finne han. Men samtidig så følte jeg en veldig sånn forpliktelse for å ta vare på meg selv, og ikke ta noen forhastede beslutninger. Jeg bestemte meg for å klatre over klippen i stedet for å fire meg ned, fordi jeg følte at de rappellfestene jeg fant var såpass suspekte at jeg var usikker på om de kunne holde meg da. Så jeg klatret ned og fant ingen spor etter Thomas da jeg kom ned under klippen. Jeg kjørte sakte nedover i store svinger og fant da, eller først så jeg noe i snøen som jeg tenkte at jeg fikk se hva det var da, og kjørte nærmere og så at det var noen av tingene til Thomas. Først fant jeg vel et stegern. Så fant jeg Thomas isøks, og da tenkte jeg at det er kanskje det eneste som jeg kan ta med fra Thomas da, altså kanskje finner han aldri igjen. Nesten 1000 høydemeter kjørte jeg før jeg kom ned til denne isveggen som markerer slutten på Norton-Collaren. Så jeg valgte heller å traversere inn til Nordskaret og tilbake til Sherpaene og Fredrik. På det tidspunktet så følte jeg meg overbevist om at Thomas var død. Hello. Hi, Thomas. It's good to be back. Det er klart at selv om man har nådd et mål og som man har jobbet hardt for, og som har vært krevende, og som man da har fått til, så spiller det jo ingen rolle når man har mistet sin beste venn på veien. Det mister betydningen sin når man har mistet sin beste venn på veien.
Og det vanskelig å tenke tilbake på den turen med glede. Men da, altså det var jo 55 fine dager og 5 forferdelige dager i Tibet. Det har vært mange vonde dager etterpå.